Og så til kveldens gjester. Ta imot Magne Furuholmen og Morten Harket. Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen. A-ha er jo nå... Veldig, veldig flott studio på en måte. A-ha er snart 20-årsjubileum, og dere er fortsatt like populære. Hvordan vil du forklare denne evigvarende suksessen? Altså, suksess er jo... Altså, det kommer litt an på hva du egentlig legger i selve ordet på en måte. For, altså, de gamle grekerne brukte ordet suksess utifra det bildet som de på en måte skapte av seg selv på en måte. Som var jo egentlig, det var jo liksom en måte å kommunisere med gudene på, som selve språket ble laget på egentlig. Det er litt spennende, egentlig, ja. Ja, ifra Hellas til Manglerud, hvordan var det å vokse opp på Manglerud? Det var egentlig ganske fantastisk å vokse opp. Altså, Manglerud er jo egentlig, altså, fordi Manglerud var jo egentlig fra den biten i Manglerud, der det var litt sånn, det var litt så shallow, på en måte, kan vi si det. Og det... Ja, jo. Det her med musikk og billedkunst, hvordan uttrykk får dette med penslen og musikken? Hva vil du si om det? Nei, jeg har jo alltid sagt at jeg synes det på en måte befrukter hverandre. Altså, det med pensel på en måte, det er liksom veldig, for meg og mange pratet veldig mye om det før, jeg husker jo Tyskland. 97, husker jeg, det var veldig fremme. Husker jo den penselen som du palma. Altså, vi ville jo male et bilde av egentlig hva vi egentlig driver med, egentlig, som er akustikk på en måte, eller kunstnerisk akustikk, og der var jo du, det kan du huske. Det var jeg. Ja, for dette du... Vi vet jo at sunt preger lydbilder å ha. Er det et bevisst valg? Spiller jo hvert vårt instrument, og vokste opp i et studio. Ja, for at det med sunt, egentlig, for at det var liksom litt sånn, hva skal vi si, vakende hinne over... Hinne? Og, ja, altså over selve denne, da kaller vi det en sånn odyssé, på en måte, en sfære. Men hvor har vært drivkraften i det her? Jeg tror det er en slags tro på det vi driver med. Gunne vet hvorfor, men det har vært det er jo en slags... Jeg tror bare vannet nå til du kommer. Ja, takk for et meget klargjørende intervju, og etter reklamen så vil Morten og Magne her synge Stay on these roads. Da er vi tilbake, direkte ifra I kveld med Helge, på scenen Magne Furuholmen og Morten Harket. Mine damer og herrer, Morten Harket. Where joy should reign,
skies we strain, shatter. And the voice trails off again. Oh, the man feels the cold. Oh, baby, don't consign him to stay on these roads. Klager på jazzhjørnet, fordi at det alt for langt, og jeg tør ikke å tenke på reprisen engang. Ja, så jeg vil bare si at de svaksynte som leter etter den palsen i skogen, det var motbydelig, for jeg har 22 minus på høyre øye, og jeg blir forbannet og provosert, altså, det gjør jeg. Det har ingenting på TV å gjøre.